Hallo, hot show. Morgen. Morgen. Skal ikke bare starte opp, da? Ja, da starter vi opp. For å forklare da, bak kameraet der, hva dette for noe. Fold 2000. Som egentlig ikke fungerer sånn skal, men... Og så det en vanlig mobilkamera fra en Sony. Men det litt sleit i styringen, da. Ikke noe... Åh, nei! Nå kommer... Kommer intern tilbake og trener med? Kommer intern? Ja. Se her, ja. Det ser ganske internasjonalt ut. Selveste sjefen. Så, har vi startet opp. Ja. Han får opptatt han. Får opptatt litt sånn der harvei her. Start opp, du. Ja, dette da står den på Odern. Tilhører da Odern. Onkeren din, da. Da vet jeg hva som slekteskap dere to egentlig har. Jeg visste egentlig aldri det før du fortalte det nå. Ja. Nøkkelen den sitter også fast i tenningen forresten, så den går ingen sted. Gjør den? Ja. Ja. Det er faktisk ikke mulig å dra den ut her. Nei. Det kan vi alltid prøve å se da, så det... Ja, se her. Nå er tenningen av. Yes. Den vil ingen steder. Nei. Du, vi skal ikke demonstrere den heftig bra hydraulikken nå da. Ja, det kan vi gjøre. De fleste som kan traktorer vet det at hydraulikken teorien skal stige ned når du dytter spaken ingen ned. Så hvis du tar dytter spaken nedover, som du ikke får gjort, og da holder hydraulikken seg der. Nå kan du starte den opp. Det blir etter bare sånn lang, kjedelig video, egentlig. Lang, kjedelig video. Tuta fungerer ikke, lyset fungerer ikke, motorstoppen er nesten fastsittende. Ja, vi får stoppen, da. Ja, ja. Håndgassen fungerer så vidt det er. Du, hvis du må starte den av kald igjen, så vil den ikke starte. Bensinmålen funker. Fulltastmålen er ødelagt. Temperatur, hvordan tror jeg det er da, i så fall? Ratt. Det er også ødelagt. Hva enn det er, det funker ikke. Nei, det er ikke det første som ikke fungerer. Sånn er det fri, ja.